Ja, Morten, du viser en stigende formkurve og endelig skadefri. Hvordan føler du deg nå? Nei, det er jo utrolig godt, så klart. Det er jo, jeg kan ikke huske sist jeg var skadefri, så det er en ny opplevelse. Nei, for året i år har vært litt trøblet. Hvorfor har det tatt så lang tid å bli fit? Jeg har egentlig vært fit, men vel ikke spilt, eller har spilt når jeg har hatt vondt, så det har vel litt med det, så jeg burde vel kanskje vært litt klokere. Men nå er du on fire på treningsfeltet. Du skåret også to mål mot Lillestrøm sist, og du er vel en som gjerne kommer nå sånn på slutten av sesongen, tror jeg? Jo, jeg får håpe det. Det er jo endelig skadefri, som sagt, og ser det veldig bra ut, så det er jo bare å peise på. Ålesund venter på søndag, og du hadde jo en god opplevelse i Ålesund i sommer også. Ja, det var jo første kampen etter skade av brekket, så klart. Og vi vant jo 4-2 eller annet, så vi får håpe vi vinner nå på søndag også. Vi jager sølv i første rekke nå. Hvordan tror du vi ligger an der? Sølv bør vi i hvert fall klare å kapre, men så lenge Molde snubler nå de siste fem gangene, så er det greit for oss. Har man noe tro på at de skal gjøre det i hele tatt? De må snuble ganske kraftig. Nei, jeg tror ikke de gjør det. De har vært best i år så langt, så det er vel bare en drømmetenkning. Det. Uansett, hvis den drømmetenkningen skal holde stikk, så må i hvert fall Rosenborg ta full pott. Er det mulig? Det er mulig. Vi er såpass bra og i god form at det skal være mulig.